Du puster så tungt. Ja, det gjør jeg jo. Det gjør jeg hele tiden. Jeg vet det selv. Den kommer rett i mikrofonen. Jeg skjønner. Ok, jeg skal puste mindre. Endelig fikk jeg puste. Svein har sagt at jeg puster for mye, så jeg kommer inn i mikrofonen. Men det er jo, man er jo bare et menneske, liksom. Ja. Jo, jeg tenkte liksom på det her med, jeg jobber jo med sånne datating og musikk og sånn, og så kom jeg på en veldig morsom historie med reklamefilm som Nils Gaup skulle gjøre, eller som han gjorde. Og jeg ble leid inn til å lage musikken, og det var jo den kjente reklamen som heter «Det er deilig å være norsk i Danmark». Og jeg fikk inn Nico Buljo til å synge, og ja, kore og litt sånn, og den skulle være på samisk, sa Nils. Og vi fikk teksten, og bare sånn, ja, nei, men det er kjempefint, det er ingen problem. Og så noen dager senere så kom de her sjefene fra produksjonsselskapet og skulle liksom høre på det og se. Nils var ikke kommet ennå, så jeg spurte om den kunne, ja, kan du sette den på, så får vi liksom se og sånn. Så jeg satte den på, og den fikk fullstendig sjokk. Bare sånn, jøss, hva er dette for noe? Så sier jeg, nei, det er deilig å være norsk i Danmark på samisk. Taler på releke sapmelars. Marcos. Ja, nei, det skjønte de ingenting av. Så jeg sa bare at liksom, nei, det er Nils som har bestemt at det skal være sånn, så jeg gjør det jeg får beskjed om. Og de prøvde å lure på, ja, de lurte på om det ikke går an å sette inn noen norske ord, liksom, det var lekket norsk, i Danmark, så sier jeg, nei, det må dere ta med Nils. Og Nils var jo veldig kjent og respektert regissør, så han kom plutselig da, og da var de helt sånn der, det er helt fantastisk, Nils. Det er så bra at, ja, Men så det gikk jo bra, men det var jo morsomt. Jeg tror ikke man finner reklamen på YouTube lenger heller, så det. Ja, sånn var det. Jeg husker en historie fra Orknøyene. Det er jo liksom nesten som en sånn britisk krim. Vi var og spilte der med en som heter Hege Rimestad på Orkney Folkfestival, tror jeg. Det var sånn her He's a Jolly Good Fellow, He's a Jolly Good Fellow, litt sånn festival med sånn irske og skotske band. Veldig trivelig, altså, og liksom det er klart, å komme fra Norge til Orknøy var jo helt, vi er jo deres nære slekt. Men vi hadde hatt en liten fest på kvelden, og ferga gikk dagen etterpå klokka 12. Og jeg våkna 12:15, og opp med gardinene, og der ser jeg ferga går, ja, 400-500 meter fra havna, liksom. Og jeg hadde 1 pund. Nei, det var liksom virkelig angst. Og da tenkte jeg, ja, jeg må jo finne på noe. Ferga gikk liksom sånn 5-6 timer senere, så jeg var jo safe. Jeg ville jo komme meg med en båt uansett, men 1 pund gikk ned i resepsjonen, og der var det fortsatt festival. Så jeg fortsatte festivalen noen timer til, og så kom jeg meg på ferga da, med fortsatt 1 pund. Så det gikk bra. Men den følelsen, den er ikke så morsom egentlig. Men jeg har jo flere. Det er jo det som er fint, ikke sant, at nå tar vi et take uten stopp. Jeg har jo en historie om
Vi dro til New Zealand og Australia og spilte med Mari Boine. Og som selvfølgelig tradisjon tro, så må vi jo ha med tørka kjøtt. Og vi glad og fornøyd og lander i Australia. Og så diskuterer vi litt, bare sånn, ja, skal vi melde? Altså, det er jo forbudt å ta inn kjøtt. Skal vi melde fra, eller skal vi bare liksom late som om vi ikke visste det? Og så vi fant ut, nei, vi må jo oppgi det. Og det gjorde vi, dro til tollen, altså det var for øvrig Mari Boines i tørka kjøtt. Dro til tollen, de lurte veldig på hva det her var og sånn, og ja, nei, altså da vi fikk frakta det, eller vi fikk det ut, sånn var det. Når vi dro fra Australia. Vi fikk ikke ta det inn i Australia, og da skulle vi etterpå til New Zealand. Og når vi skulle hente kjøttet, så stod vi en time sikkert i kø for å få ut det her jævla tørka kjøttet. Og dro til New Zealand, og vi igjen bare, skal vi tolle gjennom tolla med det her? Og det var sikkert bare 400 gram tørka kjøtt eller noe sånt. Ja, vi leverte inn tørka kjøtt igjen, og der ble det. Og når vi skulle tilbake derifra videre til Australia igjen, så var det samme leksa. Så stod en time og ventet på det tørka kjøttet på flyplassen. Nei, da var vi ganske leie, altså. Og så landet vi i Australia igjen, og da var det samme. Så vi kom helt til Norge med det samme tørka kjøttet, som ingen hadde fått spist av. Uff, nei, det er morsomt. Ja, ja. Nå kommer virkelig en høydere her. Jeg har jo reist på turné med Mari Boine i, jeg vet ikke, 25-30 år kanskje. Og vi hadde det veldig, veldig fint nede i Europa, og Mari Boine var blitt kjempekjent, så vi hadde fulle hus overalt. Og så merker vi etter hvert på de konsertene at det er et par som bestandig er og ser på oss. De så litt sånn snodig ut. Og vi tenkte, ja, nei, det er vel... De liker jo musikken og sånn, og de likte jo musikken. Det var jo derfor de var der. Men vi ble mer og mer paranoide, ikke sant? Så begynte vi å telle. Så jeg tror vi endte opp i at de hadde vært på liksom 60 konserter med oss, eller noe sånt. Og så, en gang vi kjørte fra en by til en annen by, og sånn, så stoppet vi ute på bygda en plass, og gikk inn på en bensinstasjon med en sånn her kafé, ikke sant, og ja, bare ta en pause. Og så kom vi inn der, og der sitter de to. Helt tomt i lokalet ellers, bare de to som sitter der, og bare sånn, nei, det var liksom ordentlig film. Men ja, det skjedde jo ingenting da, men det var jo litt morsomt. Vi ble jo ja, helt sånn satt ut. Ja, det er turnélivet. Så plutselig dro vi til Zanzibar i Afrika på en festival. Og til Zanzibar fra land. Det går en sjøkabel fra land til Zanzibar med strøm, som for øvrig et norsk firma har lagt. Og den sjøkabelen var kuttet av. Eller den fungerte ikke når vi var på Zanzibar, så da var det ikke strøm der. Og det var 5000 varmegrader. Og helt ulevelig. Vi hadde aircondition på hotellrommet en halvtime hver natt, og det var jo bare tull egentlig, så 3 av musikerne, de reiste hjem 4 dager før vi egentlig skulle dra. Og vi skulle holde konsert der, åpen himmel, ikke noe tak over scenen, og så plutselig virker ikke anlegget. Da er det noen som hater musikk, som har vært og tømt sukker i det her ikke transformatoren, hva det heter for noe. Ja, sånn maskin må få strøm. Strømmaskin.
aggregat, selvfølgelig. Så da ble det utsatt. Og det var en grusom tur, det må jeg bare si. Altså. Skal dere til Syden, så må dere ha aircondition. Altså. Det var helt... ja, ikke rart folk blir gal. Vi kom oss hjem til slutt, og landet på Gardermoen til slutt, og noen minusgrader, og det var bare helt sånn der, som å komme til himmelen, altså. Ja da, turnélivets gleder. Vi begynte jo tidlig, jeg begynte jo tidlig å dra på turné, og en av de første jobbene vi hadde som Ivnigoen på slutten av 70-tallet, det var vel at vi dro til Vardø og skulle spille der på restaurantaften. Og det var ikke som i dag at du liksom bare kan ta fly, eller det var liksom hurtigruta fra Hammerfest til Vardø i storm. Og vi ble syk som pokkeren, og bilen måtte løftes opp på dekket på hurtigruta, hvis jeg husker riktig. Og så er jo Nils Martin og Gjelleseth og Ingo Rantailo og Per Ailo Loie. Og så Georg. Pappaen til Nils Martin, han var sjåfør da. Vi spilte, jeg lurer på om vi sov noe, eller om vi bare kjørte hjem igjen. Men det var litt av turnélivet på 70-tallet i Finnmark. Jeg tror ikke jeg hadde gjort meg som noen stand-up-komiker akkurat, men jeg skal nå fortsette å fortelle litt historier da. Jeg begynte jo å spille i Captain Morgan når jeg var rundt 16 kanskje. Og Captain Morgan var kjempepopulær overalt egentlig. Og vi var sånn at vi hadde den største anlegg i hele Nord-Norge. Og vi kjørte hver fredag, kjørte vi til en plass, pakka opp, hadde lydprøve, spilte i 5 timer og pakka ned. Og så dro vi på et eller annet sted, et hotell eller noe sånt, og så vi 3 timer, så kjørte vi videre til neste plass. Akkurat det samme. Helt vanvittig, liksom. Men det gjorde vi. Pakka, spilte 5 timer, pakka ned. Men det var jo gøy. Vi var jo yngre, og det var jo sånn sett ingen problem. Men Captain Morgan var faktisk så populær at vi hadde med liksom fyr som måtte liksom ta folk ned fra scenen og slippe dem ned på dansegulv igjen. Og folk skulle komme og diskutere med oss, og noen var jo ikke bestandig så hyggelig da, for vi spilte jo litt joik og sånn, og selv om jeg ikke vet om det hadde noe med det å gjøre, men ja, det var det bestandig noen som skulle bråke om et eller annet. Så det var også turnélivets gleder. Skal vi se, har jeg bare vært på turné egentlig? Tenkte om man ikke husker noe fra dagliglivet som kunne vært litt spennende, men det... Du har jo vært leid inn som studiemusiker. Ja. Absolutt. Jeg har jo vært leid inn mange ganger som studiemusiker. Det vil si at de ringer og spør om du kan komme og spille på et plateprosjekt. Den og den sangen, du får et ark utlevert med liksom akkorder og sånn, og så telte jeg faktisk etter, fordi at det er noe som heter Gramart, og der kan man gå inn og se, eller er det Gramo? Ja, en av dem. Man kan se hvor mange ting man har vært med og spilt på, om det er liksom, kassett eller CD og sånn, og jeg har spilt på nesten 100 plater, og det er helt utrolig, altså. Jeg husker kanskje 20 av dem. Så det var litt sånn der, jøss, er det mulig, altså? Og da ser man jo alt som man har glemt. Men det er utrolig mye plater å spille på, og veldig fornøyd med at produsentene likte
gitarspillet mitt, og ja, veldig bra. Jeg kan ikke fortelle de saftige, de er litt for heavy, altså. Neida, men vi kan jo... Jeg kan fortelle en historie. Den er litt saftig. Ja, men når du er ferdig med den saftige der, Ja. så må vi ta det her med Beivars. Ja, det skal vi gjøre. Ok. En til morsom historie fra stand-up-komikeren her. Det var, mens jeg bodde i Oslo og sånn, så ringte en kamerat av meg, jeg skal ikke nevne navn, ringte meg sånn på formiddagen, og så tenkte jeg, nå skal jeg ta og jukse litt. Så jeg gjorde min jentestemme sånn, hallo? Og han svarte bare sånn, ja, hei, hvem er du? Og jeg heter Bente. Sånn, ja vel, ja, hvordan Roger er? Nei, han er dratt, og jeg sitter her alene. Hvem er du forresten? Ja, nei, jeg heter jo det og det og det, og så for en kamerat. Og så snakket vi sånn, og så sier han plutselig til meg sånn, du, vi skal ikke gå på kafé. Da klarte jeg ikke å holde meg lenger. Ja, da vi kan godt gå på kafé. Det var dårlig gjort, altså. Dårlig kamerat. Ja da. Så det. Det er sant. Det var så utrolig morsomt. Ja da. Bortsett fra det har det vært et utrolig trist liv. Ja da. Jeg tenkte jo på når vi begynte å spille på 70-tallet, og ja, livet var jo utrolig mye enklere da enn det i dag. Men når vi jobbet med Ivnegården, så øvde vi på skolen, fordi at Gjelleseth var jo musikklærer der. Så da fikk vi låne musikkrommet på ungdomsskolen. Det var kjempefint og sosialt, og folk kom utenfor og satt på vinduskarmen og hørte på. Av og til kom det sånne der spioner fra noen andre band som bare satt der litt for å spionere på hva vi øvde på. Tror vi da sikkert. Ja da. Men så tenker jeg jo på at på den tida var det et vanvittig godt musikkmiljø. I Kautokeino var det 3-4 forskjellige band. Alle holdt på i Matser, Lappolobal, Gargolobal muligens. Men det var et utrolig musikkliv, og det vi hadde, det var kassetter og plattspillere, som å sitte og skrive tekst etter litt sånn svorsk, ikke svorsk, men engelsk, dårlig engelsk. Jeg leste noen av de tekstene jeg har skrevet fra kassett i ettertid, og det er helt genialt. Ordlyd, nærmest. Men generelt så har det jo vært sånn i Kautokeino i alle år at jobber man med musikk og sånn, så blir du flyttet litt hit og dit. Du kan være en stund der og en stund der. Og nå har jo heldigvis musikkforeningen vår et fast lokale, og det er jo kjempebra til å, ja, hvor vi kan øve når vi vil, og har alt som trengs av utstyr. Så det er bare å melde seg inn i GMS. Og så vil jeg jo si også at nå har musikklivet begynt å blomstre opp igjen. Altså det er masse talentfull ungdom som virkelig har lyst til å gjøre noe. Jeg tror det har vært en sånn periode på kanskje 20 år, og spesielt etter at datamaskinene kom. Så tror jeg mange mistet motet av å sitte og se på sine helter på YouTube, og sitte og se på hvor gode de er, ikke sant? Og
skal du prøve å gjøre ting etter det, ikke sant? Så får du det ikke til, og så mister du mot, og så orker du ikke. Bare en teori jeg har, ikke sant? Men man kan jo lett miste mot av å se på sine store helter. Vi hadde jo ikke sånn på 70-tallet. Vi var helt, ja, vi spilte som vi spilte, og hørte på kassettene våre, så det vi hadde var ukeblader og aviser. Men i dag i alle fall, så synes jeg virkelig at musikklivet har løftet seg betraktelig, og vi har jo blant annet David Division med Anton i hetta på, ja, der borte på andre siden av gata, og det er fantastisk det de får til der, i forhold til å engasjere ungdom, og hvor de har alkoholfrie jam sessions, man kan komme og spille, komme og synge sangene sine, joike, og Kautokeino trenger jo virkelig en plass hvor ungdommen kan vise seg frem også, og det tenker jeg spesielt på liksom, når Beivars skal ut av Kulturhuset. Så synes jeg i alle fall at nå må vi gi den scenen tilbake til kulturskolen, for det var jo det som var den opprinnelige planen for 43 år siden eller noe sånt. Og det var jo at vi skulle ha en sal, en flerbrukssal som alle kunne bruke, ikke sant, til hva det måtte være. Men uheldigvis så har jo Beivars måttet okkupere den i alle år, men nå blir det jo nytt hus på Beivars, så da blir jo scenen ledig. Og da synes jeg nå skal ungdommen få scenen tilbake, og blomstre, og spille, og rocke, og danse, og alt mulig. Yes. Når den er ferdig, så sier jeg bare at liksom, ja, her er julejinglen fra studio. Denne gangen får du høre julejinglen fra studio. Noe sånt. Eller hva du tenker. Ja, vi prøver. Ja, jeg kan prøve litt. Prøv nå å rydde litt grann på den benken til ved siden. Å, ja, her? Ja. Uff, du er så streng. Eller så Ser du bort hit? Ja.